Høyla jeg stund og en klær sinja, himen og stjøtn og skru. Vi tørra klokkorna rinja, julir og komen nu. Vi tørra øyna sånn ner, frels og fri og kommer. Og kommer bjergins sens og brått, ein stjärna lustig og nått. Nu var det sonor svevor, sikte seg jólanått. Stjärnan så ljósa punjevor, vitan du finna brott. Vi tørra øyna sången her, frels og fri og kommer. Og kommer bjergins sens og brått, ein stjärna lustig og nått. Her kviler trådtoren vise, som badna krok og strand. Gleien av okkom ta muiser, tui vitan kund og sjand. Frien vi kräva funnen er, fallet tui fegnas ui nær. Vatne jo himna trådtor at hjärst og sinja så glad. Vi tørra øyna sången her, frels og fri og kommer. Og kommer bjergins sens og brått, ein stjärna lustig og nått. Ja, god kveld. Og vi er hjertelig velkommen til hessa sangløten vi Siloakórinum, som er Stroymt beinleis. Vi stand her i kveld, og vi kom hitja norretter, som man sier i Fuglafirði, og så en speisbenkan Fuglafjörð. Dette her i desemberkveldet, så man kan si at det er JólaLive, og vi er jo kommet lengt ut i desembermåned, så vi vännar att detta här Eisini kan vara vid till att göra det en JólaLive. Jag får nu att be en bön, och så ska du se också trätt, och så får vi höra marsang. Gå för vi tackar dig för att vi kunde vara här i kväll och synja Herre, och vi ber dig om att du signar dessa lötna till oss. Herre, vi tackar dig för jolene, vi tackar dig för att du kom här ner som en lydde bad, lät dig få i händan hem. Och tack Herre för att det var att han fullkomna gavan Herre, som så sötne blev åkara fullkomna offer till frälsarna Herre. Det tackar vi dig för. Vi ber dig om Herre att du signar kvann anstäkan som lustar och hickor. Vi är till tjaken ötlån, och jag ber dig om att vi må få en gå och signa jul i tøynum navn. Amen. Ja. Vi tar då en sang her. Dette var en sang en stjøtna lustig av natt. Og vi tar då en solo. Det var Marion Walles som sang solo. Denne sangren er det årene øyer Eivind Skale og leie øyer Tore V. Aas, en normauer. Vi får nu høre Kjøre Sintja, en sang som øyder
Solaris Heimsins land, og det Keith Getty og Stuart Townend som har gjort år og le, enskor, og så har Øssur Berghammer tøytan til først. Og i Jesus sanns noen, her får vi da høre Mario og Bittno, synes jeg så. Gjør så vel. Solaris Heimsins land, år från färdon boa, fräls och bom, liv och vön, antlar tjauer foa, här var angelura, jo, foar vår och röder, ta och gavan given vär, Jesus han var för. Har hört och en glassång här och i dörrar ljuse ta och i livsens kongur fäck luft och jag i någon fjälse han skapte runt och bär ljus och i myskre svarsta hjälpar löser och i naffär lav i mår hjärsta. Så nu får vi att alltså konserten som är ikväll. Jag får önska att bjuda att vara hjärtligt välkommen. Siloa.
hoppas vi får en god løft sammen, selv om vi der og sammen i frastøva. Men så må det jo være. Vi får nå at suttje et innslag. Det er så at med en konserten en gang, så er det 4 innsløg som vi får vise. Og her kommer det første. Og vi får at høre, altså i nekke år har vi jekvann av lesene, sunnet sammen ved bøttene her i Siloa. Og de har mange ganger glett åkken vi sunnet sanje, bare til møter og til andre tiltak som har vært her. Vi får nå ha med stovene til jekvann. Her han har savnet nøkker av hese bøttene, og vi får høre til Sinja nekker sanje fri åkken. Gjør så vel. Så
stovene til Jekvann, så sier vi at det var kommet her live ur Siloa. Og nå får vi at synes at han alltid den eldste sangen som vi synes i kveld. Og til den sangen som vi gusser til jeg gikk i skolen, og jeg alltid ødelig mine aldri og nesten åtta natt, og til sangeren og et barn født i Bethlehem. Og han er jo 20 år der, og bare sier det, vi får synes ødel. Så, ja. Så et barn født i Bethlehem, jeg alltid han har holdt det tuksle, holdt fra 1600-tallet, holdt etter 1600-tallet noen, og til symen av skære som er tutthandel først.
Det var badnefødt i Bethlehem. Så gjerne færer vi til en æra sjankro, kan man säga. Jeg fikk en for en tekst som Levi Johansen har gjort opp i håndene. Det var faktisk en jævla-traktat, og gjør et lært til den sannsjen. Han øyder skjøttene blektra. Levi Johansen i Klaksvik, som hadde han ført gravar i Hesevikene, etter 4 vik, så ja. Ja, skjøttene blektra. Jeg hadde nå det hører vi også til at presentere tonleggerne kommer. Kapellmesteren til Johannes Simonsen, og han spiller klaver. Og så det David Simonsen, som spiller bass, og Rekve Oddvarsson, som spiller slaversk. Ja, så det støttene blektra. Og her det Maria, som fører sin solo for jokken. Stjärnorna blektra och kvalven blåa. Natten vacker och stjärnorna så blank. Från och kanske i Betlehem boar. Frälsaren fötter sjön nu och tång. Lejon fjällsen och fägler vars hjärsta. Bursmen vid godlig och röjt sig vid. Takk for det. Nå fører vi til den neste såkallede innsløget, som ikke live her ur Siloa. Vi fører nå høre Liljan i Lampanen, som annars bor av Kampstallet, at her var noen holaringer jólene for jokken. Gjør så vel. Vi har som døven ved jólevangeliet lyser rundt i øtlen kyrkjon og samkommun, atlan høym. Eisini i Førjón, alla stedene henda måneden, så har vi jólevangeliet. Jólevangeliet til gledebåskapen, og til årsøkjen til å halda jól, at gledebåskapen kommet, da Jesus var født med lydebad ned til folktar.
Her var tøyer brøytast, alt brøytast, så brøytast jólabåskaperen ikke. Han kan alls ikke oppdateres, han kan ikke endurskås, han skal ikke være lagt fra tre at dette tidlig bortfra. Han som han Så enda det, og det godt. Tøyene brøyta, som vi sier, og da jeg var baden var øvelse tøyer enn det og i det. Og i det det øyne pynt og perer og ljøs og hone og kjeip og meltor. Og det var da sånn til øysene da jeg var baden, men det var nek minnemon. Det var ikke så nek som det var, men høyest det så minnes jeg at vi hona av oss til jævlar, vi pynta av oss, og vi fyrer oss til jævlar. Og det var en honalig tøy, og så bøtene det gleder seg til jævlar, så gledde vi oss som bøtene øysen til det. Begge hjemme og i skolen ble vi jævlene fyrrøyker. Det begynte 1. desember ved at jævlakalenderen ble åpnet vår. Jævlakalenderen han hekk av køksvetsjen, og kvann det, hvert faktisk dagsens hattarpunkt av det noen, da vi som bøten åpnet av første luko, og luko, og luko opp i luko 24. Innenfor lukene var det ikke som det at det var en patche eller gøkkete, det var en mynd. Men vi bøten, vi gledde oss om myndene, og jeg minnes da vi kom til luko 24, da var det en dobbelt luka som vi låte opp, og da var alt bøtene i kroppen som var at vi senast om myndene. I skolen var det også så løs at vi på en eller annen måte mest at det var blivet jævl. Sangene som vi vanlige sang til morgensang og i sangtøymen, der ble skiftet ut ved jævlasolmer. Og vi sang jævlasolmer, det var klassiske gode jævlasolmerne. Vi sang et badnefødt i Betlehem, og så sang vi et øsne til søt og seia menn av vakt. Og nekvar ærer. Og jeg minnes at mitt lille badna hjerte var hotikken av sangen. Jeg var hotikken av sånn lille badna som lå i kroppen som ble født. Og jeg husker om hirene av marskene, og det fylte mitt sinne, og jeg sa det fire meg, det som gikk fire seg ut av Betlehems fløten, at hirene ansa og sier og søgene, og brottlige, så var han angel her, og han kunne gjøre det til ham, så større glede i bøyene, og han sier, tikk og ned det en frelsere føtter. Og dette skal være for alt folk. Dette var jævla bådskaper som kom til hirene. Og dette hodtøk okken som bød. Det var også så løs at søgneste dagen i skolen, fire jævla frutøyene, tatt at læreren å fortelle en jævla søv. Og jævla søv var gøy, og vi så til hodtøkken og lurt av. Og jeg minnes hvordan pinnasilte var inne, og jeg minnes øysene der utlent og trøtjene som var dødsvater at når regnet var frukostjer, hvordan det dampet inn i stovene som røykene, og hvordan kjenner atmosfæren mest enn det som var i skolestående. Og et lite jævlig også hver bordet, så det var høyt inne. Dette var øyne til han tøymen til unge dronkeren som dotte vel å tekne, for opp til talvene. Han slapp fikk løyve til å være opp til talvene, å tekne en mynd. Og han teknet ved krite, og krite som annars bare jeg var kvitt nå, tenta dagen kunne han bruke krit ved lite. Og han malte en verksam mynd, og det var mynden av Josef og Maria og Jesus baden i kroppene. Og det var en listerlig flott mynd, og så en først i hova munnen, minnes han av vel en. Hova var jævla frutøyen var lio, så var talvan vaska ved en svampe, og mynden var borstor. Men i hova noen kom her, som et lite bad, så suttje mynden enn fyrir meg. Det var en lista med over som maler en vekra mynd av Jesus baden. Det var såleis at såleis var jævlene, det var hona eller bæg høyma til okkom og i skolan, og vi gledde okkom om etter. Men det sentrale bådskaperen, det var at Jesus var født. Jesus kom til gjøre, godsendte sånsen til gjøre som var lite baden, han ble født inn i hentet høym, til å frelse høymen. Og det bådskaperen. Det tog vi halta jævl at Jesus var født. Han født av Maria, Møy, og gjennom fjøse, og han ble krossfester og en krosse, og han
døde, men han røyste opp etter. Og det er det som glede i bøy i Øtlo, at han røyste opp etter, og han hjemme i himmelen i det, her han gjør åkken en bostad til røyer, og alt det som setter seg ut av det av han, og trykker av han, de kommer åknes til evige liv. Det enda vi at ikke Øtlån, og en var sikneie, frisel, og god jul. Ja, så sier vi datter velkommen live og Siloa. Og sier takk til Liljena for jeg sa gode hula-ønskene. Vi får halte frem og synge. Skal man altså etterkomme og sier sånn, men jeg alltid kjenner i omgang som Øssur Berghammer, som doer så vel, beie at gjøre år og lø. Han har finnet en helt fantastiske gaver til det. Og vi får nå at høre den her kjære vekkere Jólasangen Sjanon, som blivet kjent om Atlanti og ut i andre land, kvirra om fjøtl og fløyter, og det bare så for å synge solo for dere. Så många en frileisal ui den. Ljøse tau bjærstur erva, lyser vi samale. Boar av lufsens veier, salon og fri og glede. Leida ha hesum deg til han som kom at frelsa teg. Fatur konga kongur til øyna fallna mer. Har klos og øyna songur
Takk for det. Så fører vi til okkara tria innsløg som ikke live henne. Niklas Syrheim 11 år gammal, og han gonger i 15. flott i Fuglafirði skola. Han får nå at lese Jólaevangeliet for dere. Lukas kapitel 2. Hesa tøyna gikk ut på fra Augustus keisara at allir heimuren skulle skrivas i mantel. Henda fyrsta innskrivingen var medan Quirinius var landshövdinge i Syrlandet. Ta for öll a leta seg skriva hver til sin egna boi. Eisini Josef ur Galilea, ur boin og Nazaret til Judea, til boi David som øyder Bethlehem, tog han var av aft David. At leta seg skriva sama vi Maria, tro lova i søyna, som var vi bad. Medan de nu var her, kom tøyen at hon skulle øya. Og hon åtte sånn hin framborna, og sveipaie han og leie han i kroppen. Tøy ikke var rom 4 tøymon og giste husen. Her og løy var nækker hirar og lå ute av marskene, og helt og nottarvakt i fylkesøynum. Nu stod angel Herrens 4 tøymon, og dård Herrens luste rundan tøyr. Ta våru tøyr økvelige radder, men angelin sier vi tøyr. Øktest ikke kunger tikkon stora glede, og jeg skal være for alt folket. Tikkon det frelseren føtter, som Kristus Herren i sted Davids. Og heita skulle tid heva til tekin. Tid skulle finna baden sveipa lidjande i kroppen. Og i somme stund var tja øynglenen større himmelskor her skære, og i lova i gode og sier, dård være gode i hattene, frier av gjør mennesken gauer tøtje. Ta og så øynglerne var farne fra tøymon opp til himmel, sett og hirerne hver vi annan. Lete okkon tøv færa til Bethlehem og sutja hekta og hent hever og som Herren hever kungjørst okkon. Så skunda vi tar seg og kom og funnet bæge Maria og Josef og badne og la i kroppene. Og i tar seg til sett og tar fra tog som tala vær til torra hetta bad. Og öll som hørte til undra ost og til å tøym og vær sagt av hyrenum. Men Maria leie seg öll hese år i minne og grunda i og til og hjertan søgnum. Hyren for så av sted etter prøysande og lovande. Ja. Vi sier større takk til Fytta Niklas for han gav lesteren. Vi får nå til at vi får atter synge sang nå. Det så at Marius Johannesen har gjort seg denne sere verketeksten. Yrstingen øyder kom til mamma. Og til Jekvann og lekene som alltid en av de første forsene gjør de etter leie. Eller faktisk kan man kanskje si rundt og være etter 2 løg som han har gjort til disse her enda teksten her som vi nå får synge. Jeg har Jekvann har funnet enda teksten i omkring leie, aller helst vil det være tingakrosset av en av de første forsene. Og vi får høre Fujo, skårene, synes jeg sål.
Og her var Margreta og Nita og Lilja som kom inn og sunget henne denne fantastiske teksten til søgnast. Men best bøtt og badna høyre, fæta henda hørsposlott, henda sang som anklar kvøo enn som avur jævlamått. Takk for tid, så kjær. Skal skjedde om jeg klappet seg at. Vi fører nå til fjorda og sørste innslaget som ikke live her i Siloa. Det kommer nå at jeg har introdusert det. Og til hver så er det nå nøkker år i Siloa. Ja, det kanskje, etter hånden det kanskje nok så nekvar. Ta her var bøtten og ung. Her i samkommende gjørst jævlatrikasjoner, eller også andre jævlapent, som de så gjerne har båret ut til eldre borgere her i Fuglafirði. Så har vi også en liten holsan og et lite skriftsted eller skriftbrott fyllt vi. Vi får nå fra hesten tiltaksjonen i år, og så ikke et lite innslag. Til vel. Til Halsa, fra Sondagsskolen i Siloa. Ja, var det. Det er noen bøtt som har gjort. Nå er vi ferdig å bære det ut. Ja, takk for det. Så får vi att höra sang. Jag hade det var i 2016, det var en kapping nere i Danmark om att tjosa bästa nutja jólasang hade det var. Och det var två damer som då och han som gjorde åren till sangen och han som vann, han heter Sven Erik Petersen och läge heter som heter Peter Sander Andersen just. Og det er sangren som blir en kjenter, og i førjen, vi tog ikke til Edmund Williamson, hva det som jævlen til man frøa. Han får til å høre Kaursintja og til Gunri som synger skål.
det som og jølen til man frua. Gjer fjallgallan kan herra hjärsta grua. Alt fjall og krupp og jæla nått. Og et ønske ta i stjøtna kommer spra. Når stjøtna lyser bjørsta eia ser det bak. Og i krupp og alt våren Ja, takk for det. Slapp god at tendre ljøs ut her og mer, og leter til at stjøtten og lyset her. Ja, stjøtten og lyser bjørst, ta eia ser til bad, og i kropp og alt våre mer. At dette skal være halsende for okken, her i Siloa i kveld. Vi får nå enda, vi får synge den søgneste sangen. Takk for det. Begge til Favo som kommet her, og Eisini tikkun som har lusta av netten. Stora takk for det. Takk for det til tånløkere, og takk for det til sangere. Takk for det som, ikke minst til teknikere, og hvis jeg begynner å nevne omkran, så glemmer jeg omkran. Så jeg hadde flere omkran å nevne, men 18-4 kameraene her nok snakk for til arbeid og hjelpe oss. Så stora takk for det. Vi får enda vi, at synge sangen, den sera kjente sangen, før vi folk. Takk for det.